Skal vi ikke bruke så mye mer tid på å introdusere, da vil jeg rett og slett få ønske velkommen vår første foredragsholder. Det er Marianne Gjørv fra Miljødirektoratet, hvor hun er seniorrådgiver. Og hun sitter også i styringskomiteen for FNs ressurspanel. Og hun vil gi en presentasjon om hvordan bruke det internasjonale ressurspanelet sin kunnskap i omstilling til en sirkulær økonomi. Marianne, vær så god. Da er the floor is yours. Jeg heter Marianne Gjørv og jobber med internasjonalt miljøsamarbeid i Miljødirektoratet. Jeg representerer Norge i styringskomiteen til det internasjonale ressurspanelet. På lik linje med FNs klimapanel og FNs naturpanel sammenstiller ressurspanelet eksisterende kunnskap fra internasjonale forskningsmiljøer. Ressurspanelet lager vitenskapelige rapporter om hvordan vi kan utnytte naturressurser og materialer mer effektivt for å få et bedre miljø. Edgar Hackwich fra NTNU er forskerrepresentant i ressurspanelet. Han er en av hovedforfatterne av ressurspanelets nye rapport om hvordan mer effektiv bruk av materialer i biler og boliger kan gi lavere klimagassutslipp. Edgar skal snart presentere rapporten for dere. Men jeg skal først snakke litt om bolig, bil og klima, og hvordan vi kan bruke ressurspanelet i omstilling til en sirkulær økonomi. Vi er mange som bruker mye tid hjemme om dagen. Du er kanskje opptatt av å ha en behagelig innetemperatur. Energi i bygg har lenge vært et tema i klimaarbeidet. Men har du også tenkt på at materialene i boligen din også har sluppet ut klimagasser, enten det er fra produksjon av planker, glass, stål eller betong? Og hva tenker du når du ser en ny bil? Kanskje du er opptatt av hva slags drivstoff den bruker? Eller hvor lang rekkevidde den har, hvis det er en elbil? Nullutslippsbiler har blitt et begrep. Men har du tenkt på at materialene som bilen er laget av, også har sluppet ut klimagasser? Enten det er fra produksjon av metall, glass, plast eller tekstiler. Dette har ressurspanelet tenkt på. Deres nye rapport handler om hvordan mer effektiv bruk av materialer i bolig og bil kan gi lavere klimagassutslipp. Her ser dere riving av et bygg på Økern i Oslo. Mange av materialene sorteres og sendes til materialgjenvinning. I bakgrunnen bygges et nytt høyhus. Den får en mer effektiv arealutnyttelse enn bygget som sto der tidligere. Ifølge ressurspanelets nye rapport for å nå, kan tiltak innen sirkulær økonomi gi et betydelig bidrag for å nå Parisavtalens klimamål. Ressurspanelet anbefaler å se på hele livsløpet til biler og boliger. Fra designfasen til rehabilitering og reparasjon, til riving og skroting. Hvis vi designer et bygg som et legohus, med deler som kan tas fra hverandre, blir det lettere å gjenbruke deler av bygget senere, og tilpasse det til nye behov. Med mer ombruk og materialgjenvinning kan vi se på bygg som morgendagens materialbanker. Ressurspanelet anbefaler også bruk av mer miljøvennlige materialer. Som for eksempel å bygge hus i tre istedenfor stål og betong. Kanskje kan et hus eller en bil lages med færre og lettere materialer? Kanskje kan vi leie et produkt som en tjeneste istedenfor å eie? Da vil det lønne seg å lage produkter med kvalitet, som varer lenge, enten det er en bil eller en bolig. Arealeffektiv boligbygging, bildelingsordninger og redusert størrelse på biler er ifølge ressurspanelet tiltak som kan gi lavere utslipp av klimagasser. På bildet ser dere ressurspanelets forskere i møte med styringskomiteen, som representerer myndighetene i 28 land i tillegg til EU og FN. FNs miljøprogram er sekretariat for ressurspanelet. Ressurspanelet er en kunnskapsleverandør. De har skrevet rapporter om bl.a. tilgang til og miljøkonsekvenser ved bruk av ressurser som biomasse, fossile brensler, metaller, mineraler, vann,
og landarealer. Panelet har også skrevet tverrfaglige rapporter om blant annet byutvikling og sirkulær økonomi. Styringskomiteen gir innspill til rapportene, men innholdet står for forskernes regning. Her er sammendraget til ressurspanelets rapport Global Resources Outlook 2019. I rapporten har forskere fra 40 land sammenstilt eksisterende kunnskap om samlet globalt uttak av naturressurser de siste 50 årene. På disse årene er uttaket av naturressurser tredoblet. Rapporten viser hvordan uttak og bearbeiding av naturressurser bidrar til forurensning, tap av naturmangfold, belastning på vannressurser og store klimagassutslipp. Mange land og bransjer er heldigvis i ferd med å utforske nye forretningsmodeller for sirkulære løsninger. Det skjer også mye positivt på miljøområdet innen bygg og transport i Norge. I mars i år la EU fram sin nye handlingsplan for sirkulær økonomi som en del av EUs Green Deal. Den vil få betydning for Norge gjennom EØS-avtalen. Regjeringens nasjonale strategi for sirkulær økonomi er ventet våren 2021. Ta gjerne kontakt med meg for spørsmål om ressurspanelet. Har dere spørsmål om det nasjonale arbeidet med sirkulær økonomi, kan jeg ta det videre med de rette ansvarlige i Miljødirektoratet. Dere kan lese mer om ressurspanelet på miljødirektoratet.no. Til slutt vil jeg komme med en oppfordring. Bruk ressurspanelets rapporter til å fremme en sirkulær snuoperasjon, noe dette bildet av opp-ned-huset kan illustrere. Takk for meg.